Sommeren 1176 er Pål bisp av Bjørgvin på visitasferd nord etter Vestlandet. Med i følge hans er to karer fra Færøyene. Ufred herjer landet. To partier står mot en annen. Sterkast er det partiet som Erling Skakke står i brodden for. Han har de fleste stormenn på sin side, og han har danskene i ryggen. Erkebisp Øystein har også gått i lag med Erling. Kirka har vigslet sønnen hans, Magnus, til konge, enda han ikke er sønn til en konge. Det næreste han kom var at Sigurd Jorsalfar var morfar hans. Sammen har kirka og stormennene laget en ny arvelov. Bare eldste ektefødde sønn av en konge skal ha rett til kongsnavn. Mot dette står menn som mener seg, ektefødde eller ikke, å være kongssøner med rett til rike. Og de samler folk kring seg. Oftast småfolk som kirka og stormennene har gått urettvist fram mot. Og stormannsetter, særlig i Trøndelag. Det er alle de som har mye å hemne og mye å vinne. Leieren for denne flokken nett nå er Øystein Møyla. Jeg skal her lese opp et påbå fra biskopen om ytingar ved visitaser i framtida. Fra Nordfjordeid skal ytast 16 tønner øl og 24 tønner munngodt, og i tillegg 1 tønne vin og annan kost og krydder som svarer til drykken. Fra Gloppen, forutan Helgheim og Ålhussokner i Jølster, skal svares 12 tønner øl og 18 tønner... Jeg skal stor vann til å få unna så mye mat og drikke. Ja, det hadde kanskje trengt det bedre. Det er som å gi en han som tekker imot. Skatter blir det nok av i disse tider, det er sikkert. Men skal vi ikke finne oss en plass inn i kirka? Nei, det haster jeg ikke som prest og vet ikke hva som går for seg der inne. Nei, jeg er ny her. Jeg vil heller prate med deg, kjøpmann. Ja, det er noe mer nytt å høre av stegen hos Pål Bisp. Ja, så de skattlegg hardt og har stor makt på det. Erkebisp og bisp her i landet. Erkebispen? Ja, han har mer makt snart enn selve jarlen. Han har langskip og flere mindre skip. Og 120 fullt væpnet menn. Langt flere enn han har rett til etter Heilag Olavs lov. Men får han lov til dette av kong Magnus da? Kong Magnus? Han er vel helst ei fager fjør i hatten til far sin, Erling Skakke. Han trenger erkebispen til å holde kustus i Trøndelag. Der har han mange hatefulle motmenn, Erling Skakke Jarl. Altså, ja, da er han hardere å være enn jeg hadde trodd. Du ser, vi lever liksom litt utenfor været vi vest på Færøyene. Skakke Jarl gir aldri grid. De av fiendene sine som han ikke høgg hovet av, de lyser han fra landet. Det har gått særlig hardt utover noen av de beste og rikeste trønderetten. Og erkebisp Øystein, han litt etter skje. Erkebispen og kirka har bruk for Erling, som han har bruk for deg. Jaha, det er lett å skjønne den uro og misnøye som her i landet. Ja, ikke vi får rulle at hvert eneste kongsemne som har reist flokket blir hyllet på Øyretinget ved Nidaros. Til og med den siste som steg fram, Øystein Møyla, hyllet bønnen på Øyretinget. Nei, Heilag Olavs lov gjelder ikke i landet lenger. Når kirkas folk har gjort noe gærlig, så skal de dømmes av sine egne. Og de dommene er ikke alt for strenge. Det kan det være visse på. Prestene fer mangs det så agløst fram at bra bønder ikke er trygge for korke kone eller døtterne sine. Folk i distriktet her har fått stygt ord på seg for seløse. Vi skal difor gjøre kjende visse avsnitt i kristenretten som også gjelder her. De kvinnene er 17 på tal som en mann blir ubotsmann av dersom han ligger med deg. Den ene er mora, den andre døttera, tredje systera, fjerde sønedottera, femte dotterdottera, sjette brordottera, sjuende systerdottera, åttende... åttende stemora, niende sønekona, tiende konekona. Dette var innvikla. Hun har du noe på det. Nei, og det har jeg visst sams med presten hjemme. Han tar stadig feil av seg egen fylle og mor henne. Sekstende morsystra og sittende syster til far. Stadig flere av de små må gå fra gardene sine. Stormennene og kirka slår under seg mer og mer av jorda i landet, samtidig som kirka slipper å betale tiende og leiang. Mellom birkebeinerne er det mange slike bønder. De melds fra Trøndelag, men også fra Telemark og Marker. Ja, du følger godt ned. Noen varm venn av jarlen kan du knappe der, da. Men send meg Øystein Møyla. Tror du han klarer å slå Erling Skakke? Nei, han er ikke god nok. Stormennene i Trøndelag våger ikke stå frem bak han.
Men det jeg er viss på at kom det et kongsemne med mer vett og forstand enn Øystein, og som folk fikk tiltro til, da vil få mange med seg i Trøndelag. En vet mangt som reiser mye, kjølmann. Nå ja. Og det skal nordover til Nidaros. Vi skal så, ja. Jeg har et æren til erkebisp Øystein fra fosterfaren din, færøbispen. Ja, jeg skjønner at det færinger, men hvem du? Jeg sønn til Unas kammaker i Bergen. Navnet mitt Sverre. Fint hjemme på Færøya nå i kveld. Ja, det nok. Lengter du hjem? Jeg har lettere ikke alltid å rå med tankene sine. Nei, det det ikke. Det går an for en som må. Jeg har alltid hatt store drømmer. Så store at mange loer det hjemme på Færøya. Ja, du også alltid. Faren min tydde en av drømmene dine slik at du skal bli erkebisp. Jeg flest som måtte rømme landet for manndrap, som reiste fra en kvinne og fire barn. Nei, Einar. Jeg tror jeg har ringe emner som prest. Men preike, det kan du. Ja, det kan jeg. Det er det få som kan ta i brommet. Men ingen vet vel hva emner han har før han har brynt seg mot store menn. Hva forandrer deg så siste tiden? Ja, før var du en vild mann, både kvinnekjær og festglad. Nå så var det vårt en slags alvorsmann. Bare en slags. Ellers var det vel ikke vel om en mann aldri ble vaksen. Nei. Det er tid å komme til det synes. Son til Sigurmund, du har arverett til Noregs rike. Jeg kjente at det var min plikt å fortelle deg dette. Gud, det må bli til velsigning for deg. Når Gud har gitt deg et menneske så rike evner som han har gitt deg, må han ha hatt en mening med det. Deus semper consolatione gaudere per Christum Dominum nostrum. Sverre! Må vakne! Bispen bor seg på fara. Du kava felt først på natta. Du måtte visst ha felselige drømmer. Da sier han faller du til ro. Ja. Jeg hadde den gode drømmen igjen. Da feller jeg hjem til ro. Så lenge det var. Det var den heilage kongen igjen. Det var det. Tviler du aldri på at du kongsson? Du, tviler du aldri på at du kongsson? Jo, den allmektige skal vete at jeg tviler iblant. Ja, du kjente jo mor mi. Da vet jeg at hun trodde det hun ville, tror jeg. Men hun fortalte meg at jeg var kongsson. At far min var Sigurd Munn.
Det var liksom som om alt stemte. Jeg så tegn i så mangt. Er den som leter etter tegn, og leter lenge nok og hardt nok, han finner deg alltid. Jeg vet at hvis jeg ikke prøver å vinne kongsmakt i Norge, så vil jeg aldri få fred i sjela. Jeg får stole på at Gud vil gi meg tegn, om jeg fær vil. Jeg vonder han gir deg tegn, før hovedet ditt havner på staket på Tunoselingskakken. Ja, det ville være en uselagna for et hoved som mitt, som er så oppskrytt. Men det var kyrkja og erkebispen står bak Erling og Magnus. Den eneste lova som gjelder for kongelig arverett er heilag Olavs lov. Men kyrkje og erkebisp Øystein har gjort den nidingsdåd og krona Magnus til konge for å vinne makt og rikdom mot seg sjøle. De som har rett til å være konger er Erling drepe. Både far min kong Sigurd og bror min Håkon Herberg og flere av frendene mine. Ja, men dette er et nidingsverk. Ja. Sverre, du står med to tomme hender. Hva kan du gjøre? Ja, det vet jeg ikke. Ennå. Aldri har den mann stått alene som har Gud og den heilige kongen på sin sida. Da er det de andre som må slåss mot overmakten. Jeg dreg ikke til Nidaros. Jeg har visst lite hjelp å hente i erkebispen. Nå dreg jeg heller attende til Bjørgvin. Det kunne være god nytte å snakke med både Erling og Magnus. Blir du med, Einar? Vørna for dykk, herre, og for kongen til at jeg vil komme inn her og drikke meg rusen. Dessuten, jeg er prest. Det var en ringårsaking for ikke å drikke. Prestene breker, men mange de finner man. Både vin og kjelende kvinner. Har du tenkt å bli prest her til lands? Jeg hadde tenkt å reise kring og se og lære litt. Men om det lager seg slik, så har jeg god hop på ei pilgrimsfær. Klok tenkt, færøyng. Du treffer noen slike som har sett lite, og som vet enda mindre. Men som likevel er rause med gode råd. Men fortell meg noe nytt fra færøyene. Er det noe særskilt Jarn ønsker å vete? Robisp. Hvordan har han det? Han tar til å eldast, fosterfar min. En klok bisp. Blander seg litt opp i det han ikke har noe med. Ikke alle geistlige er like gode til det. Kom igjen, piper! Blås i pipa di! Finns det ikke luft i det, mann? Må vi stikke pipa inn den andre enden? Det gjør vi! Sett pipa opp i ræva på! Du har ikke høyt om nye kongssøner, vest i havet. Nei. Tine er ringe på kongsemne. Det har jeg hørt, herre. Folk er lei kongsemne. Det folk vil ha er fred til å dyrke gårdene sine. Leie av krig og horesøner som vil reise flokk. Det er oss folk vil ha. Ikke sant, Magnus? Hva? Ja da. Mange sier Erling Jarl er hard. Men for helvete. Vi kan ikke la landet gro over med kongsemne. Det blir aldri annet enn ufred av det.
Hugg hoppa dig. Det är min trufäring att en fiende utan hove är bär en ein med. Slikt är jag för urönt till att veta något om. En del utav vägen här att det höres rimligt ut. I alla fall om denne fienden är barnlös och utan ett. Det har varit på mill med många äter. Och det hämnar sig nå. Och det inte veta som Öystein Möjla får hjälp för att så kalla goda äter. Men det är pro nog. Jag grip kvart höve och reser sig mot låg och rött. Till och med Öystein Möjla. Möjla betyder mig. Kanske han är mig. Han ser slik ut. Jag har sett han en gång. Vackra kvinnfolk såg jag aldrig. Ja, det finner fort ut när vi får över den stacken. Om man är kvinnfolk eller inte. Pass det så du inte vart hugteken. Kanske Frick kommer med en ny frille till jul. Månaden, mandomen växer, brorsi. När Möjla mjuke strykar sig själv. Fagen frille för Frick i fosning. Jag slikar du festen. Ovdryck alltid bydd mig emot. Jarlen skulle ha sagt om dig att du är en glögg och likande skar. Ja, ärlig tycker alla är glögg som snackar av ett immun. Men den som säger han emot var snart ett hovedkortare. De får så är ärlig så heldig att han bara möter klok och likandes män. Jag tror att Jarlen ska vara så farlig som folk vill ha det till. Han är inte längre någon staskar. Verkar bara gammal och fördrucken. Han är gammal och fördrucken. Men att de vondbicka grå i pelsen aldrig hindrar en ny att bita tvärt emot. Slugar han alltid vore. Harare och mer hemgärre till äldre han blir. Men stor är han inte. Liksom Erling Sjalksson och Hanna Tammars hemma med varor. Vi satt nett här och snackade om kongen. Och en vacker och staslig man han är. Ja, han är glad i vackra klär, kongen. Ska vara säkert. Men säg mig, när blir han kong i annan namn? När jarlen dör? Så var varsam. Till och med luse har öro här i kongskar. Frick. Du såg hon jenta med det lange vene håret. Och där fager Åsild, hva heter det? Hun heter Åsild, herre. Hun skal du sende ut til meg. Som du vil, herre. Herre! Dette er den færøyske presten. Ja vel. Hva er dette? Det har nytt kommet skip nå fra Nidaros, herre konge. Det heites at birkebeinerne har teket byen og drepet Niklas Kjalvarsson. Det kaller jeg dårlig nytt. Gå og fortell det til far min, han sitter inne i stovet. Ja, herre konge. Frick! Glöm inte Åsild! Kven är Niklas Kjölvorsson? Erling sin hovding i Tröndelag. Dette drapet kommer till att dra nyheter sig. Han har visst mest omtanke för fine klär och frille kongen. Där sa du det. En konge som är utan kraft och kall. Var rättare en sleken till att vara hovding i landet. Nej, jag inte mer. Ge kongen hem till sig själv. Jag tror det, herre.
Nå er jeg glad for at jeg ikke er i Øystein Møyla sin stakk. Nå er Erling Farle sint. Jeg visste ikke at birkebeinerne var så farlige. Nå er alltid farlige nok til å slå i hele en mann. Men mannen bak alljevelskapen er ikke Øystein Møyla, men Birger Bråsa. Gautlandsjarl. Ja, det er han som gir Øystein penger og våpen. Han støtter hver eneste opprørsflokk her i landet. Det er for å hindre Erling i å hjelpe danske kongen mot svenskene. Men dette drapet, det kommer Øystein Møyla til å svi for. Sann mine ord. Vet jeg hva jeg vil. Jeg dreg østover til skyldfolket mitt i Sverige. Til Birger Bråsa. Medan Sverre og følgesvennen hans tek seg fram gjennom landet, på veg mot det han mener er skyldfolket sitt i Sverige, vittjar vi garen til Randvei og Trond. To unge folk som nett har tekket over et lite nybrott. Krig og ufred til trass, folk som Randvei og Trond gjør landet rikere på denne tida. De rydder jord og gjør Norge større. Og med mer jord kommer mer folk. Rundt rekna er det nå 300 000 mennesker som bor her i landet. Alle med liv og lagna knyttet til kampen om kongsmakt i Norge. Det er seit for morgenrygg og dyrke jord. Hvordan vil det sleva? Nordavind? Hvor er mat? Skyld, vær varsam. Den mannen er farlig. Det sier du alltid kvar igjen for det. Ja, jeg er nå blitt en gammel mann. Det har jeg i alle fall igjen for at jeg har passet kjeften min. Signe maten. Takk for det, herre. Hva er det som fører sysselmann hit på disse kanter? Hva tror du, Bonum? Vi har betalt det vi skal betale dette året. Det avgjør vi. Når avgiften er betalt. Vi ser oss nøyde til å øke leiangsskatten på grunn av disse satans birkebeinerne. Nu. Det er ikke lett for oss heller. Vi har ikke mye å ta. Jeg har folk over meg, jeg også. De folk er ikke alltid lett å gjøre til laks. Men ettersom det her gjelder unge folk som nettar tek over, så kanskje dersom sjølfolk blir med opp i ståa, så skal vi sjå hva vi kan gjøre. Gud signe du, Sissel. Jeg er ikke så sikker på at den djevelen der har gått i sinne. Gå nå, og tal han etter munnen som best du kan. Ja, det er rett med faen vite. Kom, så bli med bestefar, du skal vi sjå. Så går vi heit. Rosa!
Radvig! Radvig! Trond! Saro! Sore på! La meg være! Helvete! Ikke rør meg! Slepp meg! Det er ikke som det skal være. Nå er denne mannen som i sommer kaller kongens sysselmann en blodsuger. Ikke sant, Trond? Fordømt djevel! Du har fornærmet en kongens sysselmann ved å kalle han fordømt blodsuger. Vi tek han med og gi han dom. Binde han til hesten og slep han, da vil han bedre forstå alvor i domen. Nei, nei. Hellige jomfru, dette kan du ikke gjøre. Tror du ikke? Har du lyst til å prøve selv? Reis han opp. En forbryter skal ta imot domen stående. For å komme med ærekrenkende skuldinger mot kongens sysselmann, dømmer vi deg til å betale med 5 naut. Eller greier summen ut i gull? Vi har bare 3. Det blir 4 med deg selv. Tar du med far din, greier du summen. Du er sånn og trygger munnen, sier du. Men kan ikke føre prov for det? Ikke her og noe, herre. Men jeg har vittne på det moren min fortalte før hun døde. Når ble du vigd til prest, sa du? Sist vinter. Før en mann kan bli vigd til prest, må han ha fylt 30 år etter lova. Det vil si at du er 31 nå. Sigurd Munn må ha vært rene guttungen da han laget deg. Jeg var tidlig ute, frendene mine, når det gjaldt stri og kvinner. Jeg er født i 1151, så jeg var 25 år da Roebisp vigde meg til prest. Ja, vi er ikke så hårfine på det vest i havet. Som du ser så har jeg heller ikke raket hovet mitt. Hvordan er det med kvinner? Har du barn? Jeg har levd i lag med en kvinne i mange år. Vi har 4 barn sammen. Og der minner du i alle fall om frendene mine. Men nå tror jeg ikke du kan måle deg med Sigurd bror min. Han var en hund etter kvinner. Og hvor mange fruktbare møyer som lå att etter han i kring i sengebordet. Det vet bare Gud den allmektige. Men 4, det er ikke verst det heller. En kan vel ikke vente det bedre av en prest? Visste Roebisp at du kanskje var sånn åt Sigurd Munn? Ja, og det var han som rådde meg til å legge saken min fram for erkebisp Øystein. Mente han at erkebispen skulle hjelpe deg til å reise flokk mot Helling Jarl og Magnus? Nei, det var ikke det Roe tenkte på. Men når jeg var sånn åt kong Sigurd, så ble jeg uektefødd, og bare ektefødde kan få prestevigsla. Det var denne saken Roe mente jeg burde legge frem for erkebispen. Og det gjorde du ikke? Nei, jeg snudde på halvveien. Det gjorde du klokt i. Ellers tror jeg nok at erkebispen ville så mildt på at du var uekte født. Der du holdt kjeft med at du var sønn til Sigurd. Nei, jeg var aldri trygg på en slu rev som Øystein. Han liker å se kongsønnene uten hoved. Han som ærlig. Hvorfor kom du hit?
Jeg vil legge saken min framfor dykk, herre. Vil du ha hjelp til å reise flokk? Da har jeg berett å si. Du kan være kongsson så mye du vil for meg, men hjelp til å reise flokk får du ikke. Jeg gir hjelp til Øystein Møyla, det forklarer seg. Han har kanskje vært i slag med Erling Jarl og Magnus. Han er sterk nok til det. Hvorfor gikk du ikke til Øystein? Jeg fant det klokast å rådføre meg med dykk først, herre. Jeg har også skjønnet det slik at de norske kongssemna ser med mistru på andre av kongelighet. Jeg kunne jo lett miste hoven mitt på å gå til Øystein Møyla. Det er også min tru at Øystein vil tape for Erling. Du er knapt den rette til å ha mening om dette. Alle kan vel ha sin mening, herre. Men for en så lite røynsle som jeg har, så kan det være et djerveste lag å legge meningen sin fram for kloke og røynde menn. Derfor hadde jeg heller ikke sagt noe om ikke de herre hadde spurt. Du kan kunsten å smi ordene dine, Færøing. Som prest må jeg lære seg den kunsten. Men du vil ikke være prest. Du vil bli konge. Er det ikke glupt nok å tjene hvite krist? Den som er av kongsett har ikke fritt valg. Det er hans skyldnad å hevde retten sin, og han plikter å hemne frendene sine. Det skulle glede meg hvis den dagen kom. Når jeg har ingen konge. Magnus bryr seg ikke om styre og stell. Det er faen ikke så rart. Erling, et råskinn, horebok og drokkenbolt. Tru meg, den dagen makken mesker seg med Erling, hvis da ikke makken helst seg for god for det for drukkende, uthora gamle svine, er det mi tru at stormennene og kirka tar over der gamlingen slapp. Magnus har ikke kraft nok til å stå imot deg. Du held med meg, er du ikke? Ja, frue. Men du har det i deg. Det sies om oss kongstøtrene at vi er frie og frittalende og vonde å rå med. Og det er sant. Men mannfolk har vi forstand på. Og du vil ikke la noen rå med deg. Hvis du var kongen. Jeg held det for lite trulig. Som sagt, hjelp til herremakt kan du ikke få. Men du kan få bli her i jula, så får vi se. La denne presten og fyrjesvennen hans få sove hos huspresten. Der fann du visst en åndsfrende. Ikke han liknar på folket ditt? Nei, ikke ytre sett. Han har ikke trekket til Sigurd broren min eller andre av frendene mine. Han er mindre enn deg. Og sikkert klokere. Ja, det skal ikke mye til. Men nettopp klokskap og prestedakt hans uroer meg. Han kan være en som skakkejælen har sendt oss på halsen. Er det klokskapen hos en mann du er redd? Da er det lett å skjønne at du ga hjelp til Øystein Møyla. Vi skal nok ha deg tilbake i auge med denne vesle presten din.